65, Johansson. I bane 4 fra Russland, svar nummer 3 i verdensmesterskapet indoors. In lane number 4 from Russia, Yevgeny Barisov. I bane 5 fra Ukraina, tidligere VM-finalist. In lane number 5 from the Ukraine, Sergei Demidjok. I bane 6 fra Italia med en personlig rekord på 13.71 satt i år. In lane number 6 from Italy, Stefano Tedesco. Og i bane 7 fra Hviterussland med så sterk personlig rekord som 13.46 fra Belarus. In lane number 7, Maxim Lincha. Sergej Demidjok fra Ukraina har 13.22 og er den antatt klart beste løperen her. Han har ikke løpt fortere enn 13.75 i år. Får vi se på Vladimir. 14.10. Og noen bak seg. Så er det grei start. Jeg ser han Vladimir greier å holde følge med disse gutta da, men det er faktisk russiske teten her. Og det er Barisov som kommer til å gå frem og vinne dette her. Så kommer Belarus på utsiden, og så kommer Vladimir fint på slutten her, og så er det helt jevnt. Og så var det vel kanskje Hviterussland som vant foran Italia og Russland, men det skal vi overlate til dommerne, for dette var jevnt. Og så er vi spent på Vladimirs tid da. In official time, 13-7.